Ja, velkommen tilbake til God morgen Norge. For akkurat 3 måneder siden så gikk bokstavelig talt startskuddet. Signe skulle komme i bedre form. Ja. Og det har du gjort. Ja, jeg håper det. Det begynte jo da for 3 måneder siden. Følte at jeg hadde etter å ha sluttet å røyke og hadde lagt meg litt. Og det var, ja, hadde lenge siden jeg hadde trent ordentlig, så jeg bestemte meg for å sette inn et ekstra gir. Mm. Og nå har det gått 3 måneder. Og da det tid for formstatus. Martin Norum her har jo vært med deg. Noe, ikke altså, nei, ikke alt, men han har vært en god støttespiller da. Absolutt. Og dere to var altså og tok en formtest 3 måneder senere. Og jeg veldig spent på resultatet. Jeg også. Her kommer det. Nå skal Signe i form. Ok, Signe, nå det akkurat 12 uker siden vi begynte å trene sammen. Hvordan synes du det har gått? Jeg synes det har gått bra. Jeg synes jeg har fått en god sånn kickstart. Men dette er bare starten. 12 uker jo ingenting. Men jeg håper jeg har hatt litt framgang da. Ok, da skal vi i gang med første test og begynne å teste fremgangen på hva som har skjedd her. Ja. Vinkelen på Signe nå noe ganske annet enn det den var til å begynne med. Så kan du begynne nå, så ser vi hvor mange du får til her med god teknikk. Bare prøve å klemme sammen mellom skulderbladene. Dette bra. Hopp, hopp, hopp. Kryst litt opp fram. Der ja. Bra. Og kom han, opp, opp, opp. Bra. Da vi begynte, så hadde vi denne stangen omtrent 10 cm høyere opp. Og da fikk du til 5 repetisjoner færre enn det du gjorde nå på 10 cm lavere. Ja, se det. Så det kommer seg her også. Det kommer seg, hvem hadde trodd det? Nå det sånn at vi skal på en vekt som 90 kilo. Og vi skal bruke meg som vekt, sånn at du skal feire at nå vi ferdige med å dytte litt opp og ned med meg opp på toppen av apparatet. Med deg? Med meg på toppen, ja. Vær så god å sette. Jeg kjenner at jeg gruer meg. Ja, men det er ikke noe annerledes. Det går helt fint. Sånn, ja. Bra. Hold knærne mer ut i siden. Ja. Knærne litt mer ut. 9. Du klarer i hvert fall 3 til. Kom igjen. Opp, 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 opp. Herlig. Hvor mange kilo veier du, sa du? 90 kilo. Bra. En til. Ta en til. Og opp. Tidligere så har du gjort ganske mange repetisjoner på 75 kilo her. Du, vet du hva? Dette her var faktisk skikkelig bra. Dette var over all forventning. 15 ganger opp og ned med meg på toppen. Det hadde jeg ikke forventet. 90 kilo. Tommel opp for det. Ok, vi skal ha en liten løpetest nå, Signe. Ja. Og det 6 minutter med så rask løping som du klarer. 1, 2, 3. Gi bånd gass. Du ligger godt an med tanke på tiden. To, en, og der det på 6. Signe, nå har du løpt 20% lenger på 6 minutter enn det du gjorde for 12 uker siden. Ja, det er jo ja, kjempebra. Jeg veldig fornøyd. Ja, bra jobba. Takk skal du ha. Jeg må bare presisere at der dere så Signe var ekstra sliten i dette innslaget, det var for 3 måneder siden. Hun i betraktelig bedre form nå, Martin. Hun jo det. Det har gått bra, altså. Nå så vi at hun løp 20% lenger rundt Bislett stadion på en 6 minutters tid som vi da prøvde oss på. Og ikke minst har jo også styrken økt mye, så jeg har regnet litt på det og funnet ut at styrken sånn all over har økt med et sted mellom 30-40%. Og det er ganske mye på en 12-ukers periode. Så det har virkelig gått veien, altså. Mm. Er du fornøyd selv? Jeg er kjempefornøyd. Litt sånn overrasket over i hvert fall det med styrken. Og jeg merker jo at jeg i bedre form. Mm. Altså, jeg merker at det var mye lettere for meg å løpe rundt Bislett nå. Du var ikke like sliten, heller? Jeg var faktisk ikke så... Sist gang var det sånn at... jeg trodde jeg skulle dø. Men nå var det helt greit å løpe rundt Bislett. Og det er jo det som har vært litt deilig, synes jeg, i 3 månedene, er at nå, å gå ut og trene nå er mye lettere for meg. Mm.
fordi at jeg føler at jeg behersker det. Jeg synes ikke det så skummelt lenger. Jeg kan løpe rundt Sognsvann og føle at ikke alle ser rart på meg. Nei, ikke sant? Så jeg merker forskjell. Det syns altså. Det syns skikkelig godt både når du løper, at du rett og slett beveger deg raskere og bedre, når du gjør også disse øvelsene som vi har trent mye på, at du rett og slett estetisk sett ser mye mer riktig ut. Så det har kommet seg bra. Og det har jo bare gått 3 måneder tross alt. Men Signe, målet ditt er jo å fortsette, så for å holde motivasjonen opp, altså hvilke mål bør Signe sette seg nå, Martin? Jeg tror det viktig først og fremst at Signe finner noe som hun synes ok å fortsette å trene med. Fordi hvis hun bare skal trene ting som ikke er kanskje det som gir aller mest mersmak, så vil det være vanskelig å opprettholde motivasjonen. Så nå vet jeg at Signe er veldig glad i å løpe, og synes at det å trene ulike typer form for kondisjonstrening er ganske artig, så da synes jeg at det kan være noe som skal fortsette med. Og så skal jeg også lage et treningsprogram som hun skal fortsette litt med på siden, med litt styrkeøvelser, så hun kan kombinere disse tingene. Mm. Og det har jeg tenkt til. Mm. For nå skal jeg ut og svømme eller fly på egen hånd, og jeg synes det var veldig greit å få en sånn hjelp i starten, og så nå det opp til meg. Ja. Og jeg synes det har vært veldig deilig også å se, og det kan være kanskje til de der hjemme som tenker, i dag orker jeg ikke. Det har vært noen dager det har vært sånn, og jeg har ikke lyst i det hele tatt å gå ut og trene, men så har jeg tatt meg i det, og så har jeg vært veldig fornøyd når jeg kom hjem. Du har det, du har det. Ja, og jeg tenker at jeg et bevis på at hvis man bare begynner litt, tar det litt over tid, så blir det faktisk ganske moro til slutt. Var du overrasket, Signe, over de resultatene du fikk av Martin 3 måneder etterpå? Altså, synes du det var kort tid og gode resultater? Ja, jeg synes egentlig at det var lite innsats som skulle til for å få såpass gode resultater, og det også må jo være motivasjon for alle, at det skal faktisk ikke så mye til før du får et resultat i den andre enden. Mm. Så nå har jeg fått blod på tann, så dette går bare en vei, rett oppover. Bortover. Du, gratulerer Signe. Gratulerer takk. Martin med god coaching der. Tusen takk for at du kom. Takk for meg. Sola skinner over Frognerparken. Leia fra byen går en kurs om hatten. Og fuglene synger ned på Akerbrygge. Båtene kommer inn med fisken. Det på tide, på tide, på tide, på tide, på tide, på tide å stå. Opp til gleder, opp til sorger.